Og så en helt annen ting som jeg har hørt, og det er at det har vært gutter inne på jentekorridoren, og omvendt. Det er helt forbudt. Dere skal følge de reglene som dere får oppgitt, og det må dere følge. Ellers blir det kjempekonsekvenser for det. Hvor strikker du? 24 timer i døgnet. Hele døgnet. Ikke noe ja-viss, skjønner du hva jeg sier? Skjønner du hva jeg sier? Ja, jeg skjønner det også. Ok, det er ikke noe viss. Du har ikke lov til å gå inn på jentetoalettet. Ingen jenter har lov til å gå inn på guttetoalettet. Skjønner du det? Ja, jeg sa jo at jeg skjønte det. Åh, de lærer oss. Det er som er galt med dem, liksom. De er skikkelig, skikkelig sure hele tiden. Det er vilt. Vi skal forsøke her også få et hyggelig miljø, men dere må følge reglene våre. Da ses vi til middag. Jeg føler meg veldig sunn. Jeg tror jeg kommer til å sette en liten flis når jeg kommer ut. Hør etter. Her ved bordet skal vi snakke lav med jent sammen. Det vil snakke at vi skal senke stemmenivået. Snakke slik at den som sitter rett over bordet for oss hører. Ikke fra et hjørne og langt bort til et annet hjørne. Her snakker vi lavmilt. Vi snakker ikke fra et bord til et annet. Kan dere stoppe å spise mens jeg prater? Og det er mine regler som jeg setter opp. Og det vi har bestemt som lærere som gjelder. Og jeg tar ikke 5 øre for å sende dere ut fra spiserommet her. Hvis ikke dere oppfører det sånn som jeg forventer at dere skal gjøre. Og det gjelder totalt sett. Jeg fortalte dere i dag en del om oppførsel på denne skolen. Skal dere ha det hyggelig her, så skal dere følge de reglene. Og følger dere reglene, så blir det ordentlig. Er dette 100% klart? Ja. Da kan dere spille videre. Det er middag, og lever står på menyen. De fleste er presise, men 5 av gutta klarer ikke å holde tiden. Jeg blir litt småforbanna. Vi har helt klart at vi skal møte her klokka 4. Og det er ikke dere jeg kjefter på, men det er de som ikke er her. Nå står vi og venter på dem til de kommer. Du stikker ut igjen og kommer inn igjen, påkledd. Middagen er til klokka 4 presis. Er det noe tvil om det? Nei. Dere som har jakker, går opp igjen, tar av dere jakkene. Nå har dere forutsaket at resten har måttet stå her i 6-7 minutter i varmen og vente på at vi kan begynne å spise. Det er ikke å vise hensyn overfor hverandre. Da ser vi oss. Og du som etter liten fulle sving vår mat og Gud. Amen. Adjunkt Goberg har observert den ulovlige kortspillingen og bestemmer seg for å inspisere rommene under middagen. Mens vi sitter i bordet, så går Adjunk Goberg i rommet vårt for å ta kortene. Og det var i stort samtale med guttebordet. Og da sa liksom Wilhelm, jeg er sikker på at, jeg er nesten 50% sikker på at Mette har gått til sladret. Er du ikke sant det? Mette. Adjunk Goberg informerer rektor Holm om pokerspillingen, og de bestemmer seg for å slå hardt ned. De skriver bare mye ved andre skylder hverandre. Det vil jeg få lov til å få først skrive, og den blir selvfølgelig til sladret. Hei, Tavitai. Jeg har fått en kortstokk her, og dette er vi nødt til å ta opp. Jeg skjønner at dette gjelder guttene. Og jeg vil at guttene nå skal møte i klasserommet ved siden av her. Nå etter middag skal vi snakke litt om dette. I tillegg til guttene må Mette også møte i klasserommet. Det jeg hører rykter om er at det spilles poker. Og at det er snakk om at folk skylder hverandre svære summer. Det er ulovlig. Det er norsk lov og helt ulovlig på denne skolen. Er det noen her som ikke har vært med og spilt poker? Så kan dere få lov til å stikke ut. Vi har lyst til å stoppe. David, vi stiller. Må vi gi deg for en gang syv. Skjønne alvorlig det her! Jeg kan tenke meg at... Hva er det du sitter og ler av? Hva? Hva er det du sitter og ler av? Nei, stopp! Hva er det du ler av? Dette er ulovlig! Ja, greit. Hva er det du ler av? At jeg har tatt mest. Det er ikke noe å ler av! Nei, greit. Skjønner du det? Ja. Nei. Hva er det du har bøst på meg? Jeg blir forbanna! Ja. Spille poker på denne skolen, det er ikke lov! Greit. Skjønner du det? Ja. Dere skriver opp et ark, alt som noen skylder noen, og så får alle se det arket, og så ser vi at det stemmer, og at alle godtar at det stemmer, og så er det slettet. Stemmer det at David skylder 830 kroner? Nei, jeg skylder ikke, jeg har til gode. Du har til gode 830 kroner.
Jeg var sur fordi vi var blitt tatt da. Fordi det var gøy å spille kort da, tiden gikk veldig fort da. Vi har jo spilt kort i 3 dager liksom konstant. Men det gikk jo, ja, det gikk verst utover Gunnar. Gunnar, skynder deg 2530. Mette Skjølle 860. Henrik, er i 0? Håkon, har det gått 850? Er dere helt klar over at denne gjelda strykes nå? Er dere helt klar over at videre kortspill får ytterste konsekvenser? Er alle helt klar over det? 0 kortspilling. Da slutter vi av her. Kan du stikke ut? Sett deg her. Trioen som har skulket unna flere timer må møte hos rektor Holm. Alle tre har vært oppe på kontoret her før. Ta henne ut av buksa meg, Willem. Ok. Og alle tre signaliserte forbedring. Og jeg syns at det har vært en viss forbedring. Jeg syns Willem har forbedret seg. Takk. Og det er jeg veldig fornøyd med. Det er ingenting å le av, David. Hvis ikke du klarer å være her, så tar jeg deg alene etterpå. Plutselig så... Jeg vet ikke hva jeg så på fjeset, så begynte jeg å le. Jeg vet ikke hvorfor jeg begynte å le. Jeg prøvde å holde meg og ta hodet ned og ikke se på han. Men sa han at jeg måtte se på han, så når jeg tar hodet, så begynte jeg bare å le igjen. Så la meg siste alder ikke le igjen, så blir du kastet ut. David, jeg synes også innimellom at du har forbedret deg noe. Men sånn som du sitter nå, så er du den verste av alle sammen. Ingen av de andre ler av dette her, for det er ikke noe å le av. Du sitter og flirer. Du sitter og flirer! Har gjort helt frem til nå. Sitt deg ned til jeg sier ifra! Hvis ikke du klarer å ta dette her alvorlig, så da kan ikke vi snakke sammen, David. Jeg klarer ikke når vi er tre sammen. Du forstår, eller jeg vet ikke hvorfor jeg må begynne å le deg automatisk. Jeg gjør ikke mye. Ja, det viser manglende respekt for meg. Nei, respekterer. Når du sitter og ler, viser du manglende respekt. Greit nå. Da kan du stikke ut, David. Vent utenfor døra. Det som jeg kommer til å fortelle han, og det jeg nå forteller dere, er at det, på grunn av den skurkingen i dag, i tillegg til at jeg har vært her oppe før, og fått helt klar beskjed om at jeg ikke er fornøyd med oppførselen deres, så får dere straff for det. Den straffen går på at dere skal rake plenen, eller rake grusen, utenfor hovedinngangen her, nå i 5 minutter. Er det forstått? Yes. Se på meg. Det som også er helt klart, er at hvis ikke dere nå oppfører skikkeligere fremover, så er ikke dette skole for dere. Dere kommer til å bli vist ut av skolen, hvis ikke dere skjerper det. Ok, kan dere da si at David skal komme inn her? Yes. David! Dette er veldig alvorlig nå, David. Kjempealvorlig. Og det er ikke noen ting å le, altså. Hvis ikke du klarer å holde deg alvorlig i en sånn situasjon som dette her, så er det noe som er alvorlig feil. Du har fått en mengde sjanser. Du har definitivt vært den eleven her som har skapt mest forstyrrelser og bråk. Og se på meg, David. Jeg tror det. Jeg vet ikke hvorfor. Fordi at du ler av meg, er noe respekt, David. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det. Jeg gjør det helt i klassen når jeg sover, så jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det. Dette må du slutte med. Ja, jeg får gå til helse. Du må slutte med det. David, jeg må si til deg nå at du har brutt så mange regler her på skolen, at jeg vurderer at du skal utvises fra skolen. Hvis noen av oss dere finner på mer tøys, liksom, eller alvorlige ting, så blir vi kastet derfra. Og jeg synes jeg er litt streng, liksom. Vi er ungdommer og vi liker å ha det gøy. Og jeg vet ikke, men få se hva som skjer. Vi hadde en kjedelig episode her for noen dager siden med et brannslukningsapparat. Og i den forbindelse så vil jeg snakke med David og Willem. David, kan du være med meg med en gang? Selvig. Sett deg der. David, jeg er enig med at du husker... Forrige gang du var på kontoret mitt, hvor du hadde skurket timene til lektor Døhl, og hvor du fliret så mye av, i forbindelse med rettesettelsen, og nå ser jeg at du begynner med det igjen, at du måtte sendes ut, slik at jeg måtte snakke med deg alene. Og da jeg snakket med deg alene i neste runde her, så sa jeg til deg at hvis du nå brøyt regler på Lønborg skole, så ville du bli utvist fra skolen. I løpet av den tiden du har vært her, har du, etter min mening, vist særdeles slett oppførsel. Du har vist liten respekt, manglende respekt for lærere og for rektor. Jeg føler at jeg har gitt deg veldig mange sjanser. Det som var spesielt med deg, det var at da du ble spurt om du hadde vært med på å bruke dramaapparatene, så svarte du ikke engang ja til det. Så David, nå er tålmodigheten min slutt. Du er utvist fra Løvenborg skole, og du er ikke lenger elev her. Thank you.
det å bli utvist, det vel, jeg synes ikke, det ikke noe kjipt, det eneste kjipt at det liksom var 10 dager igjen, og at du liksom var så nær for å bli fullføret hele greia. Men jeg har hatt det gøy liksom, det det viktigste, jeg synes det bedre å være sånn jeg har vært, enn jeg har vært i forhold til andre mennesker, må liksom være stille og ikke gjøre en dritt, gjøre lekser, snakke litt, gå og sover, spiser. Det mye bedre å være meg enn det, ass. Sorry, ass, det må jeg si. Så kommer vi ut, og så står han der i vanlig kjærtid der, og har kofferten tilbake. Og det var for jævlig, altså. Jeg ser ikke rør. Sikkert vi kjekker det. Han var bare helt sinnssyk, bare. Det var ingen andre som han var. Men man skal ikke ta det gøy som det det viktigste. Ellers har det ikke vært opplevelsen, ikke sant? Det er ikke en dritt. Går det bli tomt? Ja. Han, hva skal jeg si om dagen, da? Han har kjøst bare noen dager. Han har det. Yes, da er Gud som kjente meg. Det er et lite uromoment som, mangler, som, og, som er artig å ha, men også som kan være veldig irritabelt. Jeg synes det er skikkelig trist at David kikker, fordi at han David som er så moro. Men samtidig så går livet videre.